Hei, trenger du mer energi i hverdagen? Er det tungt å gjøre ting i huset eller andre ting? Jeg hadde det sånn før, men nå er det mye, mye bedre. Jeg er over 50, men har mer energi enn for 10 år siden. Og jeg har laget et kurs om det, om hvordan jeg fikk det til. Så kan du klikke på linken for å gå til kurset. Ser deg der, takk!